bank, regnskapssystem og regnskapsfører? Hadde det ikke vært deilig å ha alt på ett sted? Med Bank pluss regnskap fra Sparebank 1 SR-Bank får du alle banktjenestene bedriften din trenger og et enkelt og oversiktlig regnskapsprogram. Nettbanken og regnskapsprogrammet snakker sammen og løser oppgaver som du vanligvis har gjort manuelt. Helt automatisk! Hvis du trenger litt bistand med regnskapsarbeidet, har du enkel tilgang til våre dyktige regnskapsførere. De kan kobles på når du vil, og du betaler selvsagt bare for de oppgavene du faktisk trenger hjelp til. Er du av typen som liker å gjøre ting selv, kan du ta på deg regnskapsoppgavene når du har tid igjen. Med Bank pluss regnskap får du frigjort tid til andre oppgaver enn regnskap og bankavstemning. Få alt på ett sted. Bytt til Bank pluss regnskap i dag. Med Bank pluss regnskap får du det enkle og oversiktlige regnskapsprogrammet. SR-Bank Regnskap. Regnskapsprogrammet er koblet sammen med bankkontoen din i SR-Bank. Det betyr at du har full oversikt over bankkontoer, saldo og transaksjoner. Rett i regnskapsprogrammet. Når du sender eller mottar en faktura, får du informasjon om kunden ferdig utfylt, enten det er en bedrift eller en privatperson. Innkommende fakturaer sendes rett inn i regnskapssystemet. Og er du så heldig at det er du som får sende en faktura, får du varsling når den er betalt, eller om den har gått over fristen. SR-Bank Regnskap gir deg full oversikt, og kan enkelt tilpasses dine behov. Og skulle behovene endre seg, er det enkelt å legge til flere funksjoner. Er du mye på farta i forbindelse med jobb, kan du bruke appen SR-Bank Reise. Ta bilder av utlegg og reiseregninger, skriv hva det gjelder, så sendes utlegget automatisk til riktig post i regnskapet. I appen er det også en smart kjørebok som regner ut hvor mange kilometer du har kjørt, og hvor mange bomstasjoner du har passert på turen din. Helt på egen hånd. Frister det? Det er en smal sak å overføre dataene fra ditt nåværende regnskapssystem, og våre regnskapsførere hjelper deg gjerne. Prøv SR-Bank Regnskap i dag.